Hei, god dagen. Jeg heter Kristoffer. Dette er Bjørn Arnesen som sitter siden meg her. Jep. Vi er på kontoret. Vi har jobbet inn 4 måneder nå med dette her. Vi har lagt 2 filmer. Vi har fått hjelp til å lage nettside. En gang til. Dette suger så jævlig. Nei, men jeg blogger helvete fra satan. Hvorfor må jeg gjøre dette her? Finne på noe her. Ta en gang til. Dere kommer sikkert til å merke at vi hopper litt her og der, men det er fordi at vi suger til dette her, og bare vi klipper det bare sammen sånn at det ikke skjer det vett av folk her. Vi har lagt 2 filmer som vi har lyst til å vise dere. Vi har fått hjelp til å lage en nettside. Det har vært utrolig mange mennesker som har hjulpet oss med dette her, jeg må bare si det, og tusen takk for det. Grunnen til at vi har lagt det er at vi er litt interessert i narkopolitikken som vi holder på med i Norge, og jeg har prøvd å lage en side der vi kan diskutere og snakke og skape litt debatter og ja, bla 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 bla, alt det der. Jeg har et klipp som jeg har lyst til å vise fra en dokumentar som jeg så i 96, 14 år siden. 96, sjekk den her ut. Norske myndigheter bruker hvert år 350 millioner kroner på å prøve å behandle narkomane til å bli rusfrie. Resultatene er dårlige. Samtidig har vi en av de høyeste dødsstatistikkene for overdoser i Europa. I kveldens Brennpunkt skal du få møte noen av dem som mener at de narkomane kunne hatt et godt og verdig liv med heroin eller metadon, hadde det ikke vært for norsk moralisme og et ensidig norsk behandlingsapparat. Det var 14 år siden. Vi har egentlig ikke beveget oss så mye siden den gang, og vi er enda på 3. plass i Europa på dødsstatistikken. Jeg har et annet ganske nice klipp som jeg vil vise her. Er du fornøyd med norske behandlingspolitikken sånn som den er i dag? Jeg ser mange utfordringer for behandlingsapparatet i årene som kommer, men stort sett så synes jeg at jeg har lykkes å bygge ut dette ganske bra, og at det gjøres mye bra arbeid i behandlingsapparatet. Likevel dør det så mange unge mennesker hvert år. Nå stresser du meg for langt. Du har ikke gitt meg noe svar på det. Nå stresser du meg langt her. Ja. Du har snakket om forebyggende. At vi må gå inn forebyggende. Ja. Men nå kjører du meg veldig langt på det politiske her. Er det ting du ikke kan snakke om, eller? Det er nok ting jeg selv ville mene, men som ikke vil være helt politisk gangbart. Som jeg kjenner blir på kanten om jeg som ansatt i departementet begynner å gå i kameraet ditt fortsatt, eller er det? Ja, vi kan godt stoppe det. Kjetil hadde det tungt der. Da skjønner jeg. Politikere har det tungt, og det er ikke et kult emne å diskutere, og det er veldig direkte spørsmål og ting som det er. Men det vi håper vi kan bidra med, er på en måte, hvis det snakkes nok om dette, hvis vi diskuterer det nok, så blir det også lettere for politikere å ta de tøffe valgene de er nødt til å gjøre for å rette opp i disse tingene. Stoltenberg-utvalget. Det er satt ned av regjeringen. Det er en gruppe mennesker som er veldig smarte å jobbe på, og de skal prøve å komme med en innstilling, et forslag til regjeringen. Det kommer i juni, og vi gleder oss utrolig til det. Lykke til.